Salve, ma. Har du kämpat den mest fascinerande helgen? Det är fin flata, det är fin färg. Wow! Glädje! Det är jävla fett. Fy fan. Synd att ödelägga grafiken. Jag började ju skate, alltså jag var ju... Jag började skate kanske när jag var 15. Efter att jag slutade liksom lite med fotboll så uppdagade jag skatingen. Skatingen har aldrig blivit lagt väck. Jag har alltid haft ett skateboard tillgänglig. Och nu har jag till och med fått min egen pro-model. Painter-model. Jeg startet å male i 2013, og solgte vel mitt første maleri i 2016. Maling er jo noe jeg elsker å gjøre. Det er perfekt å kombinere med musikk. Så her er jeg i studio og maler. Nå for tiden er det litt det samme tema som på skateboardet. Det bergenske gater. På min aller første utstilling så malte jeg jo mye ting fra Bergen, og mange hus fra Bergen som jeg likte, og mange pads, veier fra rundt omkring Bergen. Og det er jo interessant med kobbel, som også har en god del Bergens motiver, og kjørte den Bergens stil. At vi da kunne møtes hverandre i kunsten, det er jo veldig kult.